Hey Valencia, Ibrahimovic qui s'impose. Who's on the blind side of the defense and through the... He's found the crossbody! Hei, og kom til Daniel, Simen, og i dag det andre episode av Fotballhjørnet! Så velkommen tilbake til andre episode. Som dere vet så er det her en serie der vi snakker om fotball. Og forrige gang så var det litt dårligere kamerakvalitet. Nå håper jeg det er bedre lyd og videokvalitet. Ja, så det får vi håpe. Det håper vi. Ja. Vi er ikke noe profesjonelle i det her. Nei. Så vi har sett at mange av dere har klaget på sånne bittesmå ting. Så ja, vi er ikke profesjonelle, derfor vi prøver oss ut og får ting bedre og ser hvordan vi kan gjøre ting. Ja. Så vi håper dere blir fornøyd fremover nå. Så vi kommer ikke til å åpne Kickers lenger, fordi vi synes det ble litt sånn barnslig på en måte. Det ble litt sånn mye. Ja. Da ble det alt for langt, så vi tenker. Og vi skal også ha et morsomt klipp for hver eneste episode. Ja. Så da kommer vi til å velge ut et klipp. Dere kan også sende eller si link i kommentarfeltet hvis det er en video, eller sportsvideo, eller fotballvideo som dere synes er morsomt, som vi kan ta med i episodene. Så er det bare å skrive i kommentarfeltet på YouTube, Instagram. Vi kommer også til å være mer aktive på Snapchat. Ja. Det skal vi. Og der kommer det oppdateringer om fotballerne og YouTube-kanalen vår. Så ja, da hopper vi rett inn i fotballen. Ja. Det gjør vi. Det gikk ikke like bra med Liverpool denne gangen her. De tapte 2-0 mot Burnley, men Burnley var jo bedre enn Liverpool i den kampen, så du var på en måte fortjent til Burnley. Ja, var det? Det var det. Det var to fine scoringer av Burnley. Det var det. En som heter Sam Wokes. Wokes, ja. Også, og han skårte etter 1 minutt og 30 sekunder, faktisk. 1 minutt, ja. Det målet var faktisk ganske bra. Det er Premier Leagues raskeste mål denne sesongen. Denne sesongen, ja. Da kan vi snakke litt om United-kampen. Det kan vi. Der vant United 2-0. Ja. Og hvem var det som skårte i den kampen? Det var vel bare Zlatan. Pogba har jo begynt å spille for United, har han ikke? Jo, det har han. Det har han ut da. Og ja, Pogba har jo vært på United før. Så ja, det var veldig mye penger å kjøpe en spill som allerede har vært der. Da tar vi neste kamp, og det er Manchester City mot Stoke. Eller Stoke mot Manchester City, da. Mhm. Og der vant Manchester City 4-1. Sterling lagde liksom et straffe. Det burde egentlig ikke vært straffe i det hele tatt. Nei. Han bare tok på den liksom, han bare sånn liksom. Ja, det var det eneste han gjorde, og det var liksom straffe. Ja, de fikk jo... Egentlig Stoke skulle hatt to straffer den kampen. De skulle hatt en annen som var mye klarere enn den tainga. Ja. Ja, han ene ble jo dratt ned. Ja. Så det burde vært for straffe. Ja, det er jeg enig i faktisk. Ja. Det var to mål av Nolito, og to mål av Aguero. Ja, Aguero, ja. Aguero. Aguero, nå sier jeg denne navnet på Randulle sin serie da. Aguero, ikke Aguero. Aguero. Og da, det målet på den straffa av Stoke, den ble skårt av Bojan fra Stoke. Da går vi til neste kamp, og det er Tottenham mot Crystal Palace. Ja. Tottenham, ja. Hvordan gikk den kampen da? Der vant Tottenham faktisk 1-0. Skåring av Victor Wanyama. Wanyama. Han nye spilleren til Tottenham. Ja. Han som ble kjøpt i årets sesong. Neste kamp da, eller? Neste kamp, ja. Det er Swansea mot Hull City, og der vant... Swansea mot Hull City. Hull City vant 2-0. Jeg husker ikke helt hvem som skårte. Men jeg tror ikke det er så viktig. Og som du ser, så har ikke vi på noen fotballdrakter akkurat nå. Nei. Vi pleier skulle egentlig ha på drakter. Men, vi skal prøve å være litt nøytrale. Men, vi har hodt her. Vi har hodt på denne, det fine duken. Eller det er på en måte teppet da. Men vi kaller det duk. Fotballhjørnet duken vår. Ja. Og, jeg må fortelle deg en ting. Det kule med fotballhjørnet er at det har kommet egne t-skjorter.
i butikken vår. Så gå ned i beskrivelsen og finn den t-skjorta inne på butikken vår. Den er dritkul. De kommer til å være på vårs neste uke. Ja, kanskje. Kanskje neste uke. Hva for når vi har fått de, så skal vi ha på de. Ja. Og så kan vi kanskje kjøpe tre, så kan vi ha en hengende oppi der. Ja, eller giveaway på den. Ja, eller giveaway. Ja. Det er da kult. Neste kamp, det er Everton mot West Bromwich. Ja, ja, den kampen. Ja, den og der ble det 2-1 til Everton. Da var scoring av Gareth Barry og Kevin Miralas for Everton. Mm. Og Gareth McCauley, tror jeg. Og så neste kamp er Watford mot Chelsea. Hvordan endte den kampen her? Der vant Chelsea 2-1 av Watford. Watford skårte etter 56 minutter. Ja. Av Etienne Capoue, som skårte 2 mål på 2 kamper for Watford, faktisk. Ja. Og for Chelsea var det Michy Batshuayi og Diego Costa, som egentlig ikke skulle spilt. Eller egentlig ikke skulle spilt den kampen her. For han skulle egentlig hatt rødt kort forrige kamp. Og så 2 minutter etter han egentlig skulle fått rødt kort forrige kamp, så avgjorde han kampen og sendte Chelsea til himmels. Og det gjorde han den kampen her også. Skårte på slutten og sendte Chelsea til himmels. Ja, Costa, han er god, men han er litt sånn, på en måte, hva skal jeg kalle det, eplesjekk på en måte. Han er litt sinnet. Han blir fort sinnet, og han er veldig filmer. Han er veldig skuespiller. Han er ganske flink skuespiller. Da går vi til tredje siste kampen, og det er Leicester-Arsenal. Der skjedde ingen skit. Ikke noen ting, nei. Nei, det ble 0-0, faktisk. Nest siste kampen på søndagen, det var Sunderland mot Middlesbrough, og der vant Middlesbrough 2-1 etter scoring av han Stuani, heter han som skårte. Han skårte begge målene, og et kjempefint mål skårte han. Ja. Så bra. Det klippet kommer nå. Space, he has been able to find Stuani here. Stuani! Oh! That is a world-class goal! Så, da fikk du se scoringa, og da går vi til neste kamp. Ja, det gjør vi. Ja. Og det var West Ham mot Bournemouth. Og der vant West Ham 1-0 etter scoring av Mikael Antonio. Og det var første kampen. Og det første målet på den nye stadion til West Ham. Nye stadion til West Ham, ja. Ja. Den er jo blitt ganske fin. Den heter London Stadium. Da har vi kommet til Morsomhjørnet! Morsomhjørnet! Og morsomhjørnet er der vi viser 2 morsomme klipp fra hva som har skjedd i fotballen. To ting klipp. Og den ene tingen, det skjedde i OL. Ja. Det er en ting vi nesten må vise. Den er så morsom. Utrolig morsom. Du kommer til å le av den tingen her. Det er det som er meningen med morsomhjørnet. Så kos dere med de 2 morsomme klippene. Da går vi over til tippeligaen, og første kampen i tippeligaen var mellom Vålerenga og Bodø Glimt. Der endte det 1-1. Ja. Og han som skårte for Bodø Glimt, det er Jens Petter Hauge. Han som klarte å score et fantastisk mål for Vålerenga var Simen Juklerø. Neste kamp i tippeligaen var mellom Lillestrøm og Haugesund. Han som skårte for Lillestrøm heter Gary Martin. Ja. Og han som skårte for Haugesund heter David Myrestam. Da går vi til neste tippeligakamp, og det er Sarpsborg 08 mot Strømsgodset. Ja, der vant Sarpsborg 08. De vant 1-0. 1-0, ja. Av Steffen Erlemann, scoring. Og da går vi over til neste kamp i tippeligaen. Ja, det er Molde mot Odd, og der vant Molde 4-2. Det gjorde de. Etter en kontroversiell scoring på 90 minutter, ja. Ja. Så skårte, så var det 2 spillere som hadde moduell som blødde som bare det. Og dommeren blåste ikke. Og da, hvis det er hodeskade, så skal dommeren blåse. Ja, det skal de. Og så skårte Molde på det, så da vant de. Det gjorde de. Da går vi over til neste kamp, og der
var det Stabæk mot Ålesund. Og der vant Stabæk 3-0. 3-0, ja. Ja. Og neste kamp, det er Brann Rosenborg, og der ble det 1-1. Så det er ganske bra Brann å score mot Rosenborg. Ja. Neste kamp er da Start mot Sogndal, og der ble det 1-1. Og der ble det 1-1. Ja, og så var det siste kampen i Tippeligaen. Der vant Tromsø 2-1 mot Viking. Mot Viking, ja. Vikingstadion var jo ganske mer moderne enn det du trodde. Ja, det var det. Den var innpakket i kjøpesenter. Ja, og det var litt vanskelig, for vi hadde tenkt å inn i den butikken, og den er jo bare åpnet med kampdager, og det skulle egentlig vært en kamp når vi var der, men det ble utsatt, og da fikk vi ikke kjøpt noe i Vikingbutikken. Nei. Det var kjipt. Ja, det var kjipt. Veldig kjipt. Da er vi ferdig med denne ballrunden. Da skal jeg bare gi dere et litt spørsmål. Hvor lenge vil dere at denne episoden skal vare, og hva vil dere at vi skal snakke om? Det kan dere svare på ved å skrive i kommentarfeltet på Instagram, på YouTube, eller sende en snap. Eller ja. Vi kommer til å være mer aktive på snap. Og snap-navnet vårt, det er her oppe. Håper dere koser dere med denne dagens fotballhjørne episode 2. Så da ses vi igjen i neste uke, så ha det bra!